Da vi rett og slett inne her fra den lille andunge i Arendal igjen. Hun ønsker de som følger oss på streaming hjertelig velkommen. Plus den gjengen som sitter i teltet der ute. Og jeg mistenker drikker øl, eller kanskje noe annet. Og dere som til stede her, for dette et samarbeidsarrangement mellom SINTEF, CICERO, Statens Vegvesen, Multikonsult og Finans Norge. Og vi skal nå stille oss spørsmålet om hva slags klimaskader som skjer i forhold til den infrastrukturen som vi skal forvalte, og vi tar et særlig utgangspunkt i veisektoren når vi dykker nærmere inn i det. Men før vi går inn på de enkelte, hva skal jeg si, litt mer sektorspesifikke temaene, så skal vi få en innledning fra Bjørn Samset, som seniorforsker ved CICERO, og en av bidragsyterne, det vil si han ledet og koordinerte et kapittel i en av klimarapportene. Og sjefsforsker Berit Thieme ved SINTEF Community. Så får vi oppspillet fra dem, og så går vi rundt med noen mer næringssentrale aktører etter hvert. Vær så god, Bjørn. Tusen takk, Kristin, og takk for å få lov å snakke her på et meget, mildt sagt, meget viktig og aktuelt tema. Men det jo ikke noe nytt. Det vil si, klimarisiko for Norge og hva vi i utgangspunktet utsatt for, har jo egentlig vært kjent lenge. Jeg vet ikke hvor lenge jeg har brukt denne plansjen her når jeg har snakket om klimaeffekter og Norge. Den fra SINTEF Byggforsk. Kanskje du vet når den fra, men den har vært med meg en god stund i hvert fall. 2015. Ja, for det et veldig, veldig godt eksempel på da, dårlig klimatilpasset Norge med vann i kjellere og ras som ser ubehagelig profetisk ut når du vet hva som skjer litt senere, skjedde litt senere. Og da et godt klimatilpasset Norge med hus med grønne lunger og vannavrenning og gode greier. Når det gjelder klimarisiko i Norge, så jo dette fortsatt hovedbudskapen. Vi vet hva vi utsatt for, fordi vi har jobbet mot det i veldig lang tid. Det blir bare mer av det. Men så vi jo også i et endret klima, og det betyr at hele klimarisikobegrepet vies ut, blir sterkere, og vi må også vite hvor langt unna det som SINTEF Byggforsk tenkte seg her i 2015 vi nå kommer. Hvis vi ser litt på, ta et steg tilbake igjen, at den rapporten som jeg var med å skrive, så jo mantra for klimaendringene varmere, villere og våtere, og dessuten jo varmere, jo verre. Og noe av det mest sentrale vi snakket om, som vi også har snakket om her før i dag, det jo økningen i ekstremvær. Ekstremvær ansiktet til klimaendringene, i hvert fall det vi ser først, og det ett av de viktigste aspektene, men det ikke det eneste. Hvis vi ser først kjapt på hva rapporten overordnet sier om ekstremvær, så jo mesteparten av det også relevant for Norge. Altså vi snakker om hetebølger, det har vi jo merket nå i sommer, både her og lenger sør. Også dette med kraftig regnskyll. Det det vi særlig merker i Norge. Vi vet vi utsatt for ekstremregn, og vi vet at alle steder hvor det ekstremregn på jorda, så blir ekstremregnet nå kraftigere. Det har å gjøre med at det blir mer tørke. Der hvor vannet fordamper, så fordamper det nå mer. Det transporteres med vindretningene til hvor enn vannet liker å gå, som det alltid har gjort, og så det mer vann tilgjengelig, og en varmere luft kan også holde på mer vann. Så vi får mer ekstremregn i Norge. Og det ikke bare vi får i fremtiden, det måler vi. Vi måler en økning både i gjennomsnittsregn og i ekstremregn. Se nyhetene fra Oslo nå, fra i dag og i går for øvrig. Ser også skogbrandfare, som også noe vi definitivt må ta hensyn til i Norge. Vi har en relativt fuktig skog, men den kan også brenne. Og vi husker Flatanger for noen år siden etter en veldig tørr vinter. Stadig mer utbygging innover i skogområdet, hytteområder i Norge, i områder hvor det ikke har vært noe problem med brand tidligere, men hvor det stadig tørker ut mer og mer, områder hvor vi setter mye verdi i ny infrastruktur, for eksempel. Og så det havet som også påvirker, men ikke så relevant for infrastruktur på land. I tillegg så ser vi jo konsekvenser av dette her. Dette fra klimapanelets arbeidsgruppe 2. Egentlig bare for å nevne, altså de ser konsekvenser på økosystemer, mat og vann, helse og velvære og så videre. Men så sier de at hotspotten for klimakonsekvenser jo nettopp i byer, bosetninger, infrastruktur, hvor det mye snakk om oversvømmelser, skade på kystområder. Det jo særlig der hvor man har problematikk med havnivåstigning. Det har vi ikke fulgt så mye i Norge på grunn av landheving. Men diverse skader på infrastruktur, økt fukt for eksempel, det jevnt over våtere, da det også mer utsatt for fuktskader, økonomiske tap og så videre. Så mye av det som ligger på liksom toppnivådiskusjon i klimapanelet også relevant for Norge.
Det vi må gjøre nå å grave inn og finne ut hvor det de viktigste endringene skjer hos oss. Og snarere enn å gi dere en kulepunktliste, så tenkte jeg, hvis den her har lyst til å være med på det, tenkte jeg skulle spille litt film for dere. Se om vi får den til å kjøre. Fordi at Norge jo et spesielt sted. Jeg hørte et foredrag med forrige direktøren på... Den ville jeg visst ikke. Jo da, den kommer der. Forrige direktøren på Meteorologisk, som litt sånn humoristisk sa at Norge det verste land i hele verden å prøve å melde været for. Fordi det så stor variasjon her. Og det karakteriserer jo også Norge på godt og vondt. Det et langstrakt land, fra helt her nede til helt her oppe, som vi jo kjenner. Og det som vi skjønner, ganske stor klimavariasjon på om du lever helt her nede på Sørlandskysten, eller om du lever oppe på eller nært Finnmarksvidda. Her har vi vindstrømmene ved overflaten, som typisk det vi tenker på. Vi får vind inn fra Atlanteren, og så kommer det fuktighet og stormer inn sånn, og dumper masse vann på Vestlandet. En del blest og storm oppover kysten her også, men det kanskje også det. Helt til vi ser... Helt til vi da... Men det ved overflaten. Hvis vi ser på værsystemene lenger opp, noen kilometer lenger oppe, da begynner det straks å se mer interessant ut. Dette jetstrømmene som går norda for Norge. Vi kan ta og spille av de også, ikke at den ser så veldig interessant ut. Men dette var værforholdene for noen få dager siden, med masse vind i høyden som blåser inn over Norge, som ligger som en slags gjære mellom de da varmere luftmassene her nede, en sånn antisyklon over Europa, og en kaldere polar luftmasse her. Ja, dette litt sånn komplekse vind- og værsystemet her, det det som bringer Norge alt det komplekse været, den store variasjonen i været. Og her er det vi ser virkelig potensielt viktige endringer når klimaet blir varmere. Det lett nok å forutsi at det kommer til å bli mer ekstremvær, det lett nok å forutsi at det kommer til å bli mer hetebølger, det helt greit, det må vi forberede oss på. Men når disse her jetstrømmene flytter seg rundt og kollapser. Burde ha kontrastert dette med et annet bilde, for som regel så dette her en ganske sånn fin, litt bølgete sirkel rundt her. Det den ikke nå. Og dette her kaoset dere ser her, kanskje hvis dere plukker opp, liksom masse virvler og masse sånt, det mye av det som har drevet oppbyggingen av disse blokkerende høytrykkene, som har gitt oss hetebølgene hittil i sommer. Og vi så det samme i 2018, vi har sett det samme i tidligere år, hvor det har vært helt ekstreme forhold. Da det disse jetstrømmene som kollapser. Grunnen til at jeg viser dere alt dette her, at det ikke bare for dere dette her ser komplekst ut. Dette komplekst for forskere også. Vi skal være helt ærlige at vi vet ikke fullgodt hvordan global oppvarming påvirker disse jetstrømmene, og dermed også ekstremhendelsene over Norge. Vi vet bare at de gjør det. Og derfor, det at vi i Norge har vært... Egentlig, altså vi har opplevd veldig mye vær. Vi står han av, som vi sier. Det gjør at vi har ganske god klimatilpasning, egentlig. Vi vant til en stor variasjon i været. Men det samme prosessen som har gitt oss den variasjonen, den gjør oss også utsatt nå for enda sterkere avvik i alle retninger. Så i Norge, hovedbudskapet her at det overraskelsene vi må se på. Og de jo ulike for hvert sted i Norge. Nå skal jeg bli litt mindre grafisk og litt mer konkret. Så Norge langstrakt og variert. Vi vil oppleve et stort antall ulike fysiske endringer avhengig av hvor vi hen. Og vi har også ulik sårbarhet forskjellige steder i Norge. Vi kan ikke ta et sånn norsk middel og si dette det som skjer med ekstremværet i Norge. I bakgrunnen her så det bare et kart over endringer i ekstremvær som kom fra Norsk Klimaservicesenter. Veldig fin rapport fra 2015. Hvis vi ser litt rundt landet, så har jeg bare lagt inn noen stikkord fra de ulike rapportene som ser på endringer her. Oppe i nord så har vi skapt problematikk med tap av permafrost, potensielt koblet med rasproblematikk og endring i vegetasjon og alt den slags. Kortere vintre, endring i sesongene, ser vi særlig på kysten over her. Tap av snødekke, også mye her. Husker igjen brannen i Flatanger i 2014, som kom etter en vinter nesten uten snø. Så ble det masse brann i januar-februar, tror jeg. Flom og ekstremregnproblematikk, klart særlig på Vestlandskysten.
også andre steder, men veldig mye der, for det der disse virkelig store atmosfæriske elvene kommer inn. Disse jetstrømmene som jeg viser, de tar av og til med seg noen sånne ekstreme, hva skal man si, hageslangeaktige fuktighetsbyger. Det det som gir virkelig ekstremværet, og hvor vi får ekstremværet, det avhengig av hvor de treffer på sør- og øst- og vestlandskysten. Lengre vekstsesong, på godt og vondt, ser vi typisk i sør. Ekstremtemperaturer, mye sør og øst, men så klart også dette her ikke eksklusivt. Så vi har også mer generelt ekstremregn, hetebølger, endret sesonger, skogbrannfare og rasfare. Så bare for å konkludere, før Kristin sender meg alt for stygge blikk, vi kjenner ikke enda de fulle konsekvensene av dagens oppvarming. Vi har fått 1,1 grads oppvarming, men det kommer, selv om vi hadde stoppet nå, så vil det ta oss 50-100 år å finne ut hva som er den nye 50-årsstormen, den nye 50-årsflommen, den nye 50-års hetebølgen. Klimaendringene kommer til å fortsette i flere tiår, og det samme vil gjelde i det nye klimaet. Vi vil stadig bli overrasket, og vi beveger oss nå veldig raskt ut av det området som før lå innenfor den naturlige variasjonen. Vi er vant til veldig mye i Norge, men nå er klimaet på vei godt utenfor også det. Tusen hjertelig takk skal du ha, Bjørn. Jeg har egentlig ikke sett de der jetstrømmene som du har snakket så mye om i sånn formasjon før. Så nå ble jeg litt skremt, fordi at det er jo så mye vær hos oss. Det er veldig mye vær, og det blir enda mer vær. Og alt blir på en måte bare mer og mer ekstremt alle veier. Så hvordan Yr skal takle dette, det er ikke godt å si. Men klima og vær er jo ikke det samme, men det påvirker været. Nå skal vi over til deg, Berit Thieme, som er sjefsforsker i SINTEF, og leder SINTEF Community, og si noe om hva betyr på en måte dette for vei og bygninger. Og bane. Ja. Og bane. Mm. Tusen takk. Bjørn, her og da han har gitt oss et innblikk i hva vi har i vente. Ja. Og jeg vil reflektere litt rundt hva det betyr for det bygde miljøet, altså vei, bane og bygninger. Det betyr, det er spesielt det med regn, og mer regn som styrtregn, som vi er aller mest redd for. For fysisk infrastruktur og bygninger så betyr jo det en økt risiko for klimaskade. Og klimaskade, det kan være utvasket veier, det kan være flommeveier, det er jo brudd på bane, og det er brudd på vei. Det er vei stengt av skredmasse, og det er vann inn i bygninger, det er sammenraste bygninger kan være, det er råte og sopp i bygninger. Det er altså mye som går på materielle skader, og så i verste fall tap av menneskeliv. Det har jeg nå sett. Ja. Og så er det med klimaskader. De har også ringvirkninger, som gjør at kostnaderne vil flerdoble seg, knyttet til indirekte skader. Vi vet jo hvilke utfordringer vi har i fremtiden, så nå har vi jo da muligheten til å gjøre noe med det. Og det er både for eksisterende infrastruktur og bygg, men også for nytt i forbindelse med nybygg og i forbindelse med oppbygging etter skad. Vi klarer aldri å bygge oss ut av alle klimaskader. Det greier vi nok ikke. Men bedre drift og vedlikehold må vi til med. Og så er det jo det med bedre varslingssystem for både værhendelser, men også flom- og skredfare. Så det kombinert med et godt beredskapsarbeid kan gi begrenset skadeoppfanget betydelig. Det med vurdering av fysisk klimarisiko og forebygging, det må være mer enn bare de overordnede planene. I et arbeid som er gjort i Klima 2050, så viser det der at klimatilpassningen den får plass i overordnede planer, men det henger ikke med ned i detaljplanlegging, og sånn at det er fortsatt veldig lite konkret i reguleringsplaner, og da får du ikke viktige tiltak med videre ned i byggesak. Og kommunene de kan begrense skade på byggeinfrastruktur med å ta høyde for klimaendringene i arealplanleggingen. Og det er viktig å huske på da at det er planarbeid, eller det er plankart, og det er bestemmelser som er bindende. Mye bra tiltak som står i andre dokument, de tar en ikke nødvendigvis å fylle opp.
For vei og bane og bygg så betyr det også at et endret klima betyr behov for nye metoder, verktøy. Også mer helhetlige beslutningsstøtteverktøy. Norske forsikringsselskap stiller nå sine skadedata tilgjengelig for kommunene. Og her ligger det et enormt stort potensial for å lære om hvor det er lurt å gjøre hva når en skal forebygge for oversvømmelser. Men det hjelper ikke så veldig hvis forsikringsselskapene stiller det til rådighet og kommunene ikke greier å nyttige seg den type data. Annet eksempel er hvis landskapsarkitekter og rådgivende ingeniører ikke tar i bruk den nyeste kunnskapen om naturbaserte løsninger for utsatte arealer. Da kan heller ikke entreprenørene fylle opp med løsninger for naturbaserte overvannsløsninger, for eksempel. Så det er utvikling for å oppnå mer helhetlige beslutningsprosesser. Det krever et tett samarbeid mellom myndigheter og offentlig sektor og nære, eller forskning i utvikling av metodeverktøy. Så er vi også denne her at det betyr det er behov for mer tverrfaglig innsats. For det bygde miljøet er jo et puslespill. Det er ikke samme figuren som Bjørn brukte, men det er jo et stort puslespill med mange brikker. Det er jo lover og regler, og det er kommuneplanene, det er insentiver som er der, det er løsninger, det er prosesser, det er produkter, og det er ikke minst masse folk som arbeider med dette. Så god tilpasning krever omfattende tverrfaglig innsats. Det holder ikke at en presser byggevarebedrifter til å lage løsninger for et røffere klima. Sånne løsninger må entreprenørene må etterspørre dem, og byggherrene må settes i stand sånn at de klarer å stille de relevante kravene. Og samtidig så må myndighetene lage planer og utvikle regelverket bedre. I fjor på Arendalsuka, her for et år siden, så etterlyste vi en nasjonal plan for klimatilpassning. Kunnskapssamarbeid er en viktig nøkkelord i BAE-næringen, altså bygg- og eiendomsnæringen. Der er det mer enn 350 000 ansatte. Og det er et stort mangfold. Det er mange små og mellomstore bedrifter som er nødt til å få heve sitt kunnskapsnivå. Så jeg vil trekke frem vårt Senter for forskningsdrevet innovasjon, SFI Klima 2050, som et eksempel på et sånt virkemiddel. Her er vi 19 partnere, og vi fra offentlig og privat sektor og forskning, med hovedstøtte fra Forskningsrådet, Norges forskningsråd. Og fleste arrangørene her er en del av det i dag. Naturfareforum er et annet sånn type samarbeid. Det er mellom 10 store offentlige aktører som arbeider med forbedring knyttet til forebygging og håndtering av naturfare. Kompleksiteten i dette her gjør at vi må løfte samlet for å lykkes med klimatilpassning. Og med en årsomsetning på mer enn 1000 milliarder kroner, så er det jo en betydelig finansiell interesse rundt denne næringen. Klimatilpassning må ikke gå på bekostning av reduksjon eller tiltak for å redusere klimagassutslipp og biologisk eller naturmangfold. Her må en balansere veldig mange hensyn. Og EUs taksonomi er på en måte et siste virkemiddel i så måte som er viktig. Sertifiseringsordninger som BREEAM for bygninger og CEQUAL for anlegg eller for infrastruktur, det er virkemidler som vi må utvikle ytterligere og økende grad ta i bruk for å nettopp greie å balansere og ivareta og ta hensyn til å dokumentere at en klarer helheten her og ikke bare tar den ene. Begrepet naturbaserte løsninger er nå på alles lepper som et svar på nettopp spørsmålet om å balansere bærekrafthensyn. Så avslutningsvis, for å få fart på klimatilpassning så må insentivet på plass, sånn at forebygging av nedbørsskader faktisk lønner seg for de som altså byggeiere, baneeiere, veieiere, altså myndighetene. Og når kravene skjerpes i lovverket, så trenger vi gode verktøy for å måle effekter av klimatilpassning, i hvilken grad vi klarer å komme oss videre. Og det er jo arbeid som SINTEF gjør sammen med andre aktører innenfor forskning, forvaltning og innenfor BAE-næringen.
Så sånn avslutningsvis så er det jo på toppen av årlige klimaskapte vannskader til en, ja, til en milliard kroner i året på bygningsmassen, så har en jo et svimlende vedlikeholdsetterslep på kommunal og fylkeskommunal bygg og infrastruktur på 1500 milliarder kroner. Så her er det, ja, det er en krevende situasjon. Det er mye arbeid til mange. Takk. Tusen hjertelig takk skal du ha for å dra oss gjennom alle de problemstillingene som skal løses. Og nå skal vi invitere Ida Kreutzer opp, som er administrerende direktør i Finans Norge. Og han organiserer jo en del av de som må betale for den moroa når folk, når ting går gærent, hvis de er forsikret da. Og så betaler vi litt i naturskadefond og litt sånn forskjellig. I hvert fall er du opptatt av de samfunnsøkonomiske analysene som er koblet nettopp til dette. Vær så god, Ida. Takk skal du ha, Kristin. Og det er jo sånn at når konsekvensen av det Bjørn har beskrevet treffer oss konkret, så er forsikringsnæringen er første linje. Det er en av de første telefonene man tar i forbindelse med en skade, en flom, vanninntrengning er til forsikringsselskapet. Det gir oss presis og verdifull kunnskap, som er vårt bidrag inn i det kunnskapssamarbeidet som Berit snakket om. Hvis vi ser på siste 10 år, så er det bare til bygninger og innbo i Norge, så er det utbetalt over 28 milliarder kroner i vær- og klimarelaterte skader. I tillegg så kommer da skader på kommunal og statlig infrastruktur og bygninger som ikke er forsikret. Så beløpet er betydelig. Enda mer til ettertanke er at når vi ser på de 10 største skadeårene siden 1980, så ser vi at 7 av 10 inntreffer siste 10 år. Så det er en eskalerende trend som vi må ta inn over oss. Mye av disse skadene, når vi går inn og analyserer det, ser vi at kunne vært redusert til dels vesentlig hvis vi hadde vært flinkere på klimaforebygging. Derfor har vi i gang satt nå et prosjekt med Menon og NGI, to som har kunnskap og har metodekunnskap på dette området, for helt konkret å forstå hva er verdien av effektiv forebygging. Formålet med dette er å få hjelp til å prioritere. Det andre er å få hjelp til å utvikle effektive forebyggingsstrategier. Og formålet med det igjen, det er jo trygge, robuste lokalsamfunn for bedrifter og innbyggere. Vi har plukket ut i pilotprosjektet som vi bruker for å hjelpe oss å innrette arbeidet, så har vi plukket ut Fredrikstad og Stryn. I Fredrikstad så har vi sett på effektive strategier for å hindre vanninntrengning i kjellere. Altså vi vet at når vi ser på skadene, så ser vi at altså de store, spektakulære tingene, hus som renner ned over elven og sånt, noe, som fungerer godt på Dagsrevyen, det er ikke det som er de store skadene. De store skadene, det er vanninntrengning, og det er de gradvise skadene. Og derfor så vi på det i Fredrikstad. Og der ser vi at det er stor forskjell på gode og dårlige forebyggingsstrategier. Alle forebyggingsstrategiene vi sjekket var lønnsomme. Og så så vi at bare på vanninntrengning i kjeller, så er 1 krone investert i forebygging, gir ca. 2 kroner i avkastning i form av redusert fremtidig skade. Veldig konkret på det. I Stryn så vi naturligvis på flom og skred. Og der var det stor forskjell på hvilke type fareområder vi var inne og analyserte. Også der så var alle de strategiene vi vurderte var lønnsomme. Men vi så at det var mange som var marginalt lønnsomme, og de mest effektive strategiene var svært lønnsomme. I snitt så vi at de beste forebyggingsstrategiene bare for flom og skred, der var det, hvis vi investerte 1 krone i effektiv forebygging, så ga det mellom 4,2 og 6,2 kroner i avkastning i form av reduserte fremtidige skadekostnader. Og så er det innmari viktig å huske på, ikke sant, når vi snakker om oljefondene, de synes det er kjempefint hvis de har en realavkastning på 3%. Ikke sant? Og her snakker vi altså avkastning fra 200 til 620%. Og likevel så er vi i en situasjon hvor vi investerer alt for lite i forebygging.
Det vi tror, det noen sånne som vi også avdekker, det noen barriärer som vi ser i dette projektet. Det ene, det begrenset kompetanse og begrenset bevissthet rundt betydningen av effektiv forebygging. Vi håper at vårt arbeid kan bidra til å øke kunnskapsgrunnlaget slik at det blir lettere for politiske myndigheter å gjøre det som riktig for samfunnet. I tillegg så ser vi at det metodiske barrierer, altså det en del sånn prisingsmetode, det ikke alt, ikke sant, altså hvordan priser du følelsen av utrygghet for eksempel. Ikke sant, så i metoden så kan vi, så innarbeider vi jo verdiene, alle de tingene vi kan prise, men vi må i tillegg sette en eller annen form for verdi på betydningen av mer robuste lokalsamfunn, og så det finansielle barrierer. Sånn, kommunale budsjetter og statlige budsjetter begrenset, og det å ha en utgift nå for å spare fremtidige kostnader, det alltid problematisk. Derfor kommer vi også som finansnæring inn i en diskusjon om finansieringsløsninger. For det vi snakker om her, det åpenbart fornuftig for samfunnet. Ikke sant? Det åpenbart fornuftig for samfunnet, og da må vi finne de mekanismene som gjør at vi skaper etterspørselen etter tiltakene nå for å spare fremtidige utgifter. Hjertelig takk. Du skal være med i panelet etterpå, så da kan vi få de perspektivene med oss i den videre debatten. Takk for det. Nå sier jeg hjertelig velkommen til Marit Brandseng, som direktør for myndighet og regelverk i Statens vegvesning, og som skal snakke om klimatilpassningstiltak for vei i dag, og hvilke muligheter vi har. Vær så god, Marit. Ja, tusen takk. Jeg ser at tida går veldig fort, og vi skal ha debatt, men... Når vi har tatt fram det med vei, så det jo, og transportsystemet, så det jo for det jo et system, og et lite brudd i det systemet får store konsekvenser for ganske mange. Sånn at det at vi da har drivet med klimatilpassning ganske lenge, men at vi ikke god nok, gjør at vi, altså her hot topic. Og det egentlig handler om jo de her som ute på veien. Her det jo hverken varmt eller tørt, akkurat på det bildet her, men det veldig mange aktører som avhengige av veinettet våres. Og vi har altså i Norge så det sånn at noe av veinettet riksvei, noe fylkesvei og noe kommunalvei. Og det å få de tre forvaltningsnivåene til å jobbe sammen og komme opp med virkemidler som treffer de aktørene samtidig, og at den da får den logikken som du snakket om Idar, det gjør at jeg mener at den sektoren er interessant å se til. Altså det vi får til av samarbeidsrelasjoner her, og det vi får til av kunnskapsdeling, vil være relevant å se på for andre. Og det jo ikke bestandig de store tingene som gjør at det blir problematisk, men altså igjen, det et lite brudd i en sånn i den infrastrukturen gjør at dekkes gitt at da det den som skal fram, kommer fram. Og det store verdier vi snakker om. Det altså 97% av godstransporten på land veitransport, hvis vi måler det i omsetning. Og det 90% av godstransporten på land, altså veitransport målt i tonnkilometer. Så det en veldig, veldig stor andel av det som transporten, her godstransporten, og så jo da persontransporten i tillegg. Så vi snakker om, når vi begynner å gjøre samfunnsøkonomiske analyser, store verdier når vi har brudd i denne strukturen. Og sånn at derfor så det å klare å da legge opp system som gjør at vi... At vi klarer å holde dette veisystemet åpent og trygt, jo jobb nummer én. Og det er lett å tenke det at vi må tenke bærekraft, og vi må tenke klimatilpassning når vi bygger nytt. Det skal vi, og det gjør vi, og det viktig med de naturbaserte løsningene. Men vi bygger faktisk bare 1% av veinettet per år. Altså det tar 100 år før vi har vært igjennom å bygge nytt. Sånn at det vi gjør hver eneste dag med drift og vedlikehold, det vi gjør hver eneste dag for å holde veinettet åpent, egentlig det der vi kan få effekten av klimatilpassningstiltakene aller, aller størst. Og da det jo, jeg hadde egentlig ikke tenkt jeg skulle si det, men jeg tror jeg sier det, når det da finansieringen av transportsektoren, veldig mye av pengene går faktisk til nybygging,
Og det noe med å da ta den diskusjonen, hva noe med drift og vedlikehold, hva noe med å ta vare på det, det vi har, og sikre at vi da kan klare å få en god framkommelighet på det. Og sikre at vi håndterer det på en sånn måte, at vi ikke øker klimagassavtrykket, for det vil jo ikke være noe særlig bra. Da blir det jo enda mer behov for klimatilpasning. Så det de her utfordringene som gjør at altså her det mange sektorer, mange som må jobbe sammen, og det og vi må hele tiden følge opp og måle, og her ser dere at det kurva som går nedover, ofte tenker vi at kurva skal gå oppover, men altså her skal ting ned, alt skal ned, utslipp på vei skal ned, utslipp fra byggevirksomhet skal ned, utslipp fra de tiltakene vi gjør med klimatilpasning skal ned. Og det skal vi har veldig, veldig dårlig tid. Det vet vi alle sammen. Så kan jeg si om transportsektoren. Vi har jo gjort en del ting hvor vi har vist altså de statlige virkemidlene, på hvilken måte de kan virke. Statlig innkjøpsmakt, statlig kravstilling i kontrakter. Så jeg bare viser dere det ferjebildet for å si det at vi sikre på at det går an. Vi sikre på at det finnes veldig mange virkemidler i den statlige verktøykassa som vi kan bruke når vi bare da klarer å koble dem på en god måte. Og så har jeg tatt med det med asfalt. Det har jeg tatt med av to ting. Det ene at det handler om den viktige delen av det som på veien. Det handler om det ordet der som står levetid, altså tenk levetid i alt vi gjør. Samtidig så det noe med at når det blir veldig varmt, så blir ikke den asfalten så god å kjøre på. Og hva gjør vi der? Eller det da en del av det som handler om klimatilpasninger. Og så vet vi jo at det på gang en ny stortingsmelding. Og vi vet jo at i den stortingsmeldingen så vil det handle om på hvilken måte statlige myndigheter kan bidra til at hele sektoren da når planene sine, og på hvilken måte vi kan jobbe med kartlegging og få bedre oversikt. Og for transportsektoren så det 5 mål, og det viktig å se at de her likeverdige mål. Altså det ikke sånn at mer for pengene viktigere enn framkommelighet, men vi skal klare å få til alt, og det det som gjør at klimatilpasningstiltakene nå blir sånn som du, Berit, snakker om. Det ganske mange avveininger for å få ting til å treffe godt nok. Så tenkte jeg at jeg skulle gjøre dere såpass kort og lande med å si at det egentlig aller mest handler om, altså vi bygger nytt i 1% av veinettet, men det aller mest handler om, det å ta vare på det vi har, det å vedlikeholde på en ordentlig og god måte, være frem på det, og så husk på den rene sluken, for plutselig så det den som gjorde at det var at det kom en flom eller et skred. Vi må sikre de områdene som vi kan sikre, men med det landet som vi har så det ikke gjennomførbart å sikre overalt. Dermed blir det med varsling, altså det å vite noe om hvor det sårbart, hvilke jordbunnsforhold har vi, hvilken geologi har vi, og på hvilken måte kobler vi det med værmeldinger og værprognoser. Og da det noe med både på snøskredvarsling har vi jo kommet ganske langt med at vi har målestasjoner, og vi kan stenge veien når vi ser at når det kommer et skred. Og det noe med å komme dit på en del av de andre områdene også. Altså, vedlikeholde, sikre, ja, men også jobbe masse med varsling. Tusen hjertelig takk. Da kan du egentlig bare bli stående, Marit, og så kan vi få Ida opp igjen, og så skal jeg invitere to politikere opp, og det ene en røver som sitter der, som heter Lars Haltbrekken, og det andre Nils Christian Sandtrøen fra Arbeiderpartiet. Hei, jeg tør ikke å kalle deg det da, for jeg kjenner deg ikke så godt, så. Det stemmer det, vet du. Ja. Og dere har å være litt uenige, for vi har gjort veldig mye for å få noen fra noen andre partier i, hva skal jeg si? Ja, du kan være mot klima. Jeg vet ikke. Et eller annet må dere prøve. Vi har invitert
fra Høyre, Fremskrittspartiet og de som ikke er samarbeidspartnere på Stortinget, men det er veldig ja, mange forespørsler under Arendalsuka, og vi er veldig glad for at dere kom. Det er det som er så fint. Kristin konkluderer med at de vil hverken kutte utslipp eller tilpasse oss til klimaendring. Det kan du prøve deg på, og så kan de få protestere på scenen. Og så skal vi gjerne ha Therese Bodding-Sætre, som er forretningsområdeleder i Multiconsult, fordi at det er ingen deler av samfunnet nå som ikke kan forholde seg til de problemstillingene som vi jobber med her, og det er også et viktig del av dere. Jeg traff en kar her om dagen som liksom forholdt seg til FNs klimapanel, og så sa han, åh, kloden kommer til å gå under. Nei da, sier jeg, kloden kommer ikke til å gå under. Den kommer til å være i, altså, det kommer til å være en kule der. Det kommer til å være grusom varmt eller veldig vilt, eller det er vår infrastruktur, det er samfunnet vårt, det er sånn som vi har innstilt oss på å leve, som er det som er trua, og det er nettopp det som er situasjonen her i dag som vi skal diskutere. Da begynner jeg med deg. Er det liksom bredt veldig mye av det som beskrives her? Det er sånt som du ikke kan klippe en eneste snor på. Ikke sant? 1% av investeringene på vei, klipp snor. 99% bare kjedelig, bare kjeft å få hvis man ikke gjør det, ingen skryt å få hvis man gjør det. Er det mulig politisk sett å endre noe på dette, sånn at man får opp litt, hva skal man si, redd et sluk, klipp en snor, tror du det? Ja, og jeg får mye av den kjeft allerede i dag, for vi har jo sagt at vi skal ta ned en del av veiinvesteringene og store nye prosjekter. Så det har du helt rett i. Men jeg synes det er veldig gøy da, å høre på Idar blant annet, for det er min bakgrunn sånn utdanningsmessig, det er som siviløkonom. Og det nyttigste jeg lærte da jeg drev med masteren i finans, det var av en foreleser, Døskeland på Hans Høgskole. Han sa at i forsikring så er det et prinsipp som dere må kunne, og det er å ta vare på det vi ikke har råd til å miste. Og det synes jeg var en sånn veldig fin måte å fremstille på, som minnte meg egentlig mye om det du tok opp nå, Idar. Og da er det som du sier, du får ikke nødvendigvis klipp av snorer, men jeg tror at flere ser at dette her er fornuftig. Og da bare et eksempel som vi fikk til sammen, da, selv om vi nå skulle være uenige, Lars. Så i statsbudsjettet, i den tilleggsproposisjonen, så ble det enighet om å gå i gang med rassikring i Suldal i Rogaland. Og det har vært en debatt over mange år, og alle sier at man er for det, men det blir nedprioritert fordi at det er morsommere å bygge 110 kilometer motorvei, ikke sant? Mm. Men det har vi nå fått i gang, så det er sånne små ting som jeg tror at det er på rett kurs, og vi må selvfølgelig trappe opp, for det er sunn fornuft. Mm. Lars, har man noen slags oversikt over hva vi trenger på en måte av investeringer, reparasjoner? Jeg har ikke det. Du har ikke det? Nei. Jeg har sett noen tall fra... Ja, og det finnes, sikkert, på det. Og så skulle jeg jo jeg ønske at vi hadde alle disse tallene for lenge siden, når vi virkelig kunne ha unngått noe av dette ved å kutte utslipp og så videre. For det er jo nå prislappen begynner å komme. Og så tror jeg, du sa en flom som egner seg på Dagsrevyen. Litt i samme gata, flere kommer til å oppleve at hjemmene deres blir ødelagt eller tar skade. Og det tror jeg da også fører til større forståelse for at vi må bruke mer penger på det. Og så er det jo en forferdelig dum måte å bruke lære det på. Ja. Mm. Men ja, jeg tør jo nesten ikke å si det. Jeg la det i hvert fall ikke ut på Facebook, men jeg var i London i sommer under den verste hetebølgen. Og så skulle vi hjem, jeg skulle fly. Og da måtte vi planlegge å reise ut til Heathrow i god tid, for at myndighetene hadde redusert hastigheten på jernbanenettet. Og som samferdselsministeren da, jernbanenettet er ikke bygd for denne varmen. Nei. Vi er redd for at skinnene sprekk, at du får solsling. Sling. Mm. Så jeg satt jo, ja. Men vi rakk flyet. Ja. Men det hadde vært litt paradoksalt da. Lars Halprekken rammet av solsling. Fordi han fløy til London. Ja, på vei til flyet. Det var det jeg så, og derfor ikke la det ut på Facebook. Ja, men du skal slippe unna med den der, men det er jo noen helt nye problemstillinger en får på mange områder. Ja, men, ja. Jeg tror vi skal be om en liten kommentar fra deg, Therese. I forhold til, hvis vi skulle se liksom, hva slags tiltak er det som trengs,
Hva er det lureste å starte med? Ja, altså når det gjelder tiltak, så er det jo, ingen tvil om at det beste, altså vi må skille på nybygg og eksisterende veinett, og det er ingen tvil om at det beste er å investere i sikring. Når det kommer til sikring, så vil det være for eksempel det å tørre å ta i bruk større grad av varsling kombinert, ikke sant? Og det er masse som skjer på digital utvikling, så sensorikk og varsling, og tørre å ta i bruk nye typer metoder, det er et viktig tiltak fremover, i tillegg til selvfølgelig naturbaserte løsninger, etc. Og for å tørre å ta i bruk det her, og ha innovasjon da, på det området, så trenger vi pilotprosjekter, øremerkende midler og pilotprosjekter, hvor vi kan høste av erfaringene. Og det vil være billige løsninger. Og så vil jeg bare trekke frem en ting til. Det vi ikke trenger, det er jo kutt i vedlikeholdsbudsjettet til for eksempel Statens vegvesen. Vi ser jo den siste Tatsjeal-rapporten de har fra før sommeren, hvor de er nødt til å kutte på grunn av økte drivstoff og materialkostnader, så må jo de kutte i sine kostnader. Og hva er det de må kutte på? Jo, de må kutte på vedlikeholdsbudsjettet. Og helt konkret så kutter de jo på tiltak mot flom. Da går vi jo bakover i stedet for forover. Og det, ja, så øremerkede midler rett og slett også. Men når du sier tørre varsle, er det noe man liksom holder litt tilbake på? Vi skal ikke skremme folk, vi skal ikke varsle hvis ikke noe skjer. Vi skal, ja. Nei, men sånn, dels så har vi kanskje ikke tatt i bruk altså den kombinasjonen med innbyggervarsling kombinert med sensorikk. Altså vi har ikke nok etablerte systemer på det, men dette er vi i stand til å levere på hvis vi bare begynner. Og jeg tror at det er et veldig viktig område som krever mer forskning og pilotprosjekter på, men vi er nødt til å komme i gang rett og slett, for det vil være et veldig billig tiltak. Hvis jeg så bare kan nevne litt, men når det gjelder et annet, altså ikke viktig tiltak for den, men det vi også blant annet ikke tilstrekkelig har til oversikt over, er jo hvor dårlig står det egentlig til med oss, fordi at vi har ikke gode nok rapporter i dag som faktisk beskriver den ordentlig den reelle risikoen. Vi har ikke undersøkt godt nok hvordan det faktisk står til da. Vi ser jo også at mange av både kommunene og også veinettet er, hvor når det er klimarisiko, så er det beregnet ut ifra dagens vær og ikke fremtidig scenario, for eksempel. Riktig, så vi har ikke nok fantasi egentlig, eller fantasi, unnskyld, man beskriver ikke forskning på den måten. Mulige scenarier. Ja. Men altså, skal vi ta en liten runde på den her med varsling. Hva kan vi oppnå ved det, og hvor sentralt er det? Altså, varsling er viktig. To dimensjoner på det. Det ene er det at vi har mer kunnskap enn vi bruker. Så det ene er å få sterke insentiver til å ta i bruk kunnskapen. Og der spiller jo forsikringsnæringen en rolle. Altså når vi nå laster inn alle faktiske data fra observerte vannskader i Norge inn i kunnskapsbanken som Direktoratet for samfunnssikkerhet og beredskap forvalter for oss, så har kommunene den kunnskapen. Hvis de da likevel velger å lage et næringsområde der dataene sier at man ikke burde lagt et næringsområde, men mindre man investerer tungt, så vil jo det ha konsekvenser for fremtidige skadeutbetalinger. Ikke sant? Altså det vil jo kunne bli regress. Man handler mot bedre vitende. Så kunnskap forplikter, og det gir sterke insentiver. Den andre biten av dette med varsling, det er jo det at vi måler jo nå, når det værvarslet kommer, så kan vi se at da får vi de skadene. Når det værvarslet kommer, så får vi de skadene. Og når du bruker det sammen med kunstig intelligens, så har du muligheten til å lage prediksjonsmodeller som gjør at vi kan lage mye mer effektive forebyggingsstrategier. Så da gå ut på Dagsrevyen og varsle befolkningen i dette området. Ja. Nå må dere gjøre det og det. Eller SMS-varslinger. Ikke sant? Og man snakker om verdien av tid. Altså hvis dere tenker dere den der store tsunamien som vi hadde for noen år siden, så begynte man å regne litt på hva var et kvarter verdt i menneskeliv, og hva var 20 minutter verdt, og hva hadde 30 minutter verdt. Vi begynner å bli mye flinkere nå til å analysere verdien av tid, nettopp på varsling, og tid er veldig verdifullt. Men en annen ting som jeg bare hadde lyst til å si, da, hvis jeg skal gi et råd til politikerne våre, så er det vi har vært veldig flinke nå til å fokusere på samfunnsøkonomiske analyser, på investeringer i nye veiprosjekter og nye baneprosjekter.
hvis dere, og vi har et fremragende byråkrati i Norge, kjempeflinke, men de, og de har lyst til å gjøre det dere etterspør. Hvis dere nå begynner å etterspørre samfunnsøkonomiske analyser av forebyggingstiltak, så iverksetter dere en dynamikk som kjempebra. Fordi det det vi har startet opp nå, det modellverktøyet som vi nå begynner å bygge, det grunnlaget for å lage samfunnsøkonomiske lønnsomhetsvurderinger av forebyggingstiltak. Og da får dere plutselig grunnlaget for å prioritere på en helt annen måte. Mm. Så det vil være veldig viktig. Regress, hvis noen lurer på hva det betyr, så det at forsikringsselskapene krever tilbake fra for eksempel kommunen, hvis kommunen har forsømt seg. Eller du selv har forsømt seg. Du har opptrådt uaktsomt, rett og slett. Ja, riktig. Så, og det kommer vi nok, det ser man vel egentlig mer og mer av også, ikke sant, av de kostnadene der. Ja, altså hvis vi ser nedover i Europa, så ser vi at der det jo områder som nå ikke forsikringsbare lenger. Fordi forsikring noe som, hvis det umiddelbart og uforutsett, så kan du forsikre det. Hvis det forutsigbart, så blir det en annen form for finansieringsløsning. I Norge så har vi en struktur med naturskadefondet som gjør at alt i prinsippet forsikringsbart, men det kommer til aktsomhetskravene jo der. Ja. Altså hvis du opptrer uaktsomt, så påvirker så, det. Så det kan bli en helt annen. Og jo mer av den typen data som dere har, jo mer, hva skal man si, kan det jo bevises at noen har handlet mot bedre vitne på et senere tidspunkt. Marit, hvordan ser du på dette? Nei, altså ta i bruk data. Vi har masse data, så det å få de riktige kombinasjonene nå. Det noe med den samfunnsøkonomiske analysen av daglig drift også. God daglig drift, sant, for å ta vare på det vi har. Så der har vi også et område hvor vi kan regne litt, tror jeg. Og så det jo, hvis vi klarer da å varsle på en god måte, sånn som vi nå gjør med snøskredvarsling, så da kan jo veien bli stengt. Og da også åpner den igjen når faren over, sant? Men det betyr jo at vi må tåle at den veien blir stengt noen gang når skredet ikke kommer. Og hva med den tida, sant? For det var jo da en tid til ingen nytte akkurat der og da. Så det er ganske mange perspektiv her, men jeg helt sikker på det at varsling altså vi kan ikke sikre hele Vei-Norge, vi må varsle, og jeg tror at det som startet opp med meteorologisk NVE og Statens Vegvesen med varsom.no, som går ut med varsler, det å foredle det og fortsette å jobbe med det tror jeg vi må. Kan jeg få si en ting i forlengelsen av det i forhold til dette med finansiering og offentlige budsjetter, fordi altså poenget tenk dere når dere ser det der raset som kommer og tar med seg en vei. Det jo ikke sånn at man da sitter på Stortinget og vurderer, skal vi fjerne de steinene og åpne den veien igjen? Da det en helt egen, altså den prioriteringsmekanismen, den ordner seg selv den. Man tar den kostnaden. Sånn at når vi nå kan bli flinkere til å predikere hvilken kostnad det som kommer fremover, så ser vi da en negativ kontantstrøm, en samfunnskostnad som vi kommer til å måtte bære. Og jo flinkere vi blir til det, så blir det også enklere for oss å lage rasjonelle løsninger for å legge inn da i våre fremtidsplaner det som skal til for å forebygge. Og i tillegg så det mulig for oss å lage finansieringsløsninger som gjør at vi kan ta kostnaden nå, med å forebygge, og så kan den belastes over tid fremover. Og den type mekanismer det vi må inn nå og begynne å jobbe med. Og Bjørn, det du påpeker helt riktig at det kunnskapsgrunnlaget vi bidrar med på bakgrunn av det vi nå ser og nå vet. Og så beveger vi oss inn i ukjent territorium, og vi tror jo at sannsynligheten at risikoen mye større på oppsiden for at dette blir mye, mye verre enn det vi tror. Ja. Enn at risikoen på nedsiden, og at vi liksom puster lettet ut, og puh, det ble liksom ikke så ille. Sånn at vi nødt til å gå inn og gjøre dette på en ordentlig måte, og vi må gjøre det nå. Hva skal til for å få maksimal politisk oppmerksomhet på dette som altså, det er bare fornuft, det vi hører her nå. Det billigere, det sparer menneskeliv, det mindre styre og spektakel, men det likevel ekstremt vanskelig. Det på en måte litt usynlig. Ikke sant? Alt man oppnår på dette historien om de pengene du slapp å betale. Og de det ingen som egentlig ser. Lars, også Nils Kristen. Vi trenger... Oi, her begynner du å kvikne til. Ja. Vi trenger en mye sterkere prioritering av hva vi bruker pengene våre på i det offentlige. Og i forhold til veibygging så det vel velkjent hva SV ønsker å redusere på og bruke mer på sikring av veiene. Men så hadde jeg egentlig mer, for at det her nyttig, så hadde jeg egentlig en utfordring til dere tre. Hvis nå skal vi i budsjettforhandlinger til høsten,
Og hvis dere da skal komme med to, tre viktigste tingene som vi kunne gjøre i de budsjettforhandlingene, enten det penger eller det andre type vedtak. Det Nils Kristen skal få lov å komme med sitt innlegg, og så slipper jeg til noen fra salen, og så vil jeg bare si at det kanskje litt krevende for veivesen å komme med krav til. Ja, du kan viske det. Hvis for eksempel at, ja, det går an å si. Ja. Vær så god, da skal du... Da er det deg først, ja. Vær så god. Er den på? Ja. Ja. Elisabeth Bergskøg er klima- og energijournalist i Alltinget, og har jobbet med klimajournalistikk i mange år. Og har nettopp skrevet en master om hvordan klimadekningen var i stortingsvalget i fjor. Og da så jeg på 927 artikler i avisene, og 7 av dem nevnte klimatilpassning som et tema. Ja. Det er et veldig, veldig lite det er veldig lite omtalt i mediene. Det er ganske lite interesse for det. Du ser det er færre folk her enn det har vært. Du slet med å boke politikere til å komme. Spørsmålet er egentlig denne manglende offentlige oppmerksomheten og manglende medieoppmerksomheten. Er den et problem for dere politikere for å få gjennomslag for større, altså for mer penger til dette? Og hva tror dere er grunnen til at det er så upopulært? Eller usexy? Ikke upopulært, usexy. Altså, dette må diskuteres etterpå, men nå gir jeg ordet til deg først, og så ja, det, skal du få inn. Det er Kjell Nilsen, Norsk Energimontasje. Nei, Norsk Energimontasje. Norsk Flomvern. I byttejobb. Jeg tror svaret, nå skal jeg for politikeren, det er kunnskap, det er mangel på kunnskap. Jeg skal gå til en kommune, nedlagt kommune, der gikk ordføreren og spurte om 120 millioner kroner til rassikring i den kommunen. Han er nå innlemmet i Drammen, den kommunen, og det gjorde han i 2012. I 2014 kom Frida, det kostet 650 millioner kroner, og prosjektet er ikke ferdig. Så jeg tror det går på kunnskap blant de som du etterlyser. For hadde man hatt kunnskapen, så hadde man sett at dette er lønnsomt. Havaristyrt vedlikehold, eller reparasjoner er mye dyrere enn planlagt vedlikehold. Planlagt vedlikehold, da vet folk at veien er stengt. Når det er havaristyrt vedlikehold, så vet ingen vet når veien åpner igjen. Så der ligger litt av den greia. Men det som overrasker meg litt, det er tala til Idar. Og hvorfor etterspør ikke noen av dere større beredskap hos fylkeskommuner og kommuner? Hvorfor etterspør dere ikke førstehjelp ved flomkatastrofer? Det finnes mengde mobile løsninger som kan spare samfunnet for veldig mye penger. Du tok opp nå Fredrikstad. I Fredrikstad vil 2500 hus få vann i kjelleren hvis det blir en stormflod. Det er akkurat det samme i Sandefjord. Så det var et godt sted å begynne. Neida, men jeg etterlyser beredskap. Vi har brannvesen. Vi har sykehus. Men når det kommer til vann på avveie, og det tar aldri samme veien to ganger. Det tar en ny vei, gang nummer to. Men vi har ingen beredskap, vi har ingen... Det er fælt for oss som har mobile løsninger. Det må vi sette fokus på. Tusen hjertelig. Da er det Carlo Aall fra Vestlandsforskning. Vær så god. Jeg tror du er inne på et spennende problem. Hvorfor manglende interesse? Og jeg tror kanskje det er fordi at klimatilpassningen har blitt fanget opp i en slags end of pipe tilnærming. Altså man går dit vannet pipler frem, og så lager man tiltak der. Vi gjorde studier, betegnende prosjektet, NIFS-prosjektet, da vi så på de flommene som var i Gudbrandsdalen i midten av 2010-tallet. Og da fant vi en sånn underlig, eller interessant sammenheng, at jo lenger opp i dalsiden du gikk og spurte opp løsningen, jo billigere ble tiltaket. Men jo mer politisk og komplisert ble det, fordi Statens vegvesen sa nei, vårt ansvar stopper jo veiskulderen. Jo lengre opp, jo flere pensjonerte skogeiere må vi prøve å få til å samarbeide. Så det, ikke sant? For det er en skogsvei som er grøft av feil, og så blir det sånn dominoeffekt. Og den der mekanismen tror jeg henger sammen, kan kobles opp mot et av de, det vil si det mest dramatiske tiltaket som den siste hovedrapporten kom med om, som det er som klimatilpassing, og det var rådet om at 30-50% av naturområder igjen må vernes. For det er den billigste og mest
virkningsfulle generelle tiltak vi kan gjøre, så gjør på en måte naturen litt av den løsningen som vi ikke klarer å få bygget nok penger til. Og da begynner man å snakke om politikk. Og da skulle jeg jo gjerne hatt Senterpartiet til å svare på hva sier de om vi skal verne halvparten av norsk natur av hensyn til klimatilpassning. Og Senterpartiet ikke her, så det spørsmålet blir ubesvart inntil så lenge. Men jeg lurer på om vi skal nå, ja nei, vi har enda litt tid hvis vi har ønske om det, men bare en ting i forhold til forsikringsbransjen, for jeg tror jo at noe av oppmerksomheten på dette handler jo også om, er det noe å tjene på å forebygge? Altså at vi ser det faktisk på forsikringspremien. Helt tydelig. Og hvis på en måte forsikringsbransjen er enda mer tydelig på det kan være om en bolig med grunnmur er skikkelig drenert i forhold til hvor det ligger, ikke sant? Veldig mye sånt, så får vi jo en helt annen oppmerksomhet på disse tingene, og antagelig forplanter det seg en større politisk oppmerksomhet eller forståelse også, hvis man begynner med sitt eget. Hvordan gjøres dette arbeidet i forsikrings? To ting på det. Det ene, bare for å være åpen på det, altså, du vet at når vi yter lån fra banker, så er den renten vi setter, det å gjøre den avhengig av klimarisiko, det slår ganske kraftig. Mens på forsikringssiden så blir dette litt sånn der å koke en frosk i kaldt vann. Ja. Ikke sant? Fordi du bare skruer opp temperaturen gradvis. Fordi premien den vil økes med noen få prosent den, hvert år. Så vil det akkumulert i løpet av 10 år, 15 år, så vil det være en voldsom endring. Men det også baserer seg på at det økonomiske insentivet basert på økning av forsikringspremien skal være drivkraften her, det tror ikke vi vil være kraftig nok. Det kommer til å bli økninger i forsikringspremien, men det kommer til å skje så gradvis at effektene kommer alt for sent. Og det er derfor vi sier at vi må ha disse samfunnsøkonomiske lønnsomhetsmodellene nå, basert på så gode data som mulig, for å få frem ordentlig det samlede kostnadsbildet nå for oss som samfunn. Det er det ene. Det andre det er det at vi har en veldig fin ordning i Norge som er naturskadeordningen. Det er den som gjør som forsikringsselskapene forvalter. Det er det som gjør at vi kan bo over hele landet og drive næring over hele landet, fordi vi fordeler risikoen. Men når vi fordeler risikoen, så fjerner vi jo også insentivet til å forebygge. Og derfor har vi sagt at vi vil gjerne, og vi snakker med Totalberedskapskommisjonen og også klimatilpassningsutvalget, om å vurdere tiltak inn i naturskadeordningen som kan bidra til å gi denne type insentiver. Og da kan det være positive insentiver. Vi kan bygge opp et fond for forebyggingstiltak, eller negative insentiver ved å gjøre noe på prisstrukturen. Men det bør vi diskutere. Nils Kristen, også kan du tenke deg litt på hva slags råd du vil gi inn i, altså prioriteringsråd i budsjettforhandlinger, Idar. Også kan Marit, hun kan ta det i trappa på vei ut. Eller, han sier generelt. Ja, det går fint. Ja. Nils Kristen? Ja, jeg synes bildet som du hadde på det med at når et ras oppstår og på en måte de store steinblokkene ligger der, så er det jo en dynamikk at da bruker vi jo mye penger det trengs. Og jeg kan egentlig dra en parallell med tørkesommeren 2018, for at da skjer jo litt av det samme med matproduksjon. Noen sier at ja, det gikk ganske bra i Norge, men egentlig mener jeg det er en historie med store modifikasjoner. For det som skjedde var at da begynte vi å importere blant annet mye høy og sånn fra USA, som vi vanligvis ikke har til dyra i Norge. Det var en helt annen bakteriesammensetning, mye annet mikroorganismer, som gjorde at du importerte det i husdyrhold i Norge. Og etterpå så måtte Mattilsynet og Tine bruke masse ressurser og penger for å ettergå dette her. Og da er jo en enkel løsning da, sånn på tidlig, og som egentlig er til det vi hørte her fra Vestlandsforskningen også, at med å da produsere litt ekstra gras i hele landet, og på en måte få det fordelt da, i en sånn naturrisikofordelingstanke, så er det mye bedre å bruke de pengene på tidlig stadie enn å rydde opp i etterkant. Så det er jo ikke noe enkelt svar på det store spørsmålet der, Kristin, hvordan får vi det til, men det er i hvert fall det. Forstå at det er forsikring på samfunnsnivå, vi skal i gang med, og både for deg og meg og for fellesskap i Norge, så blir det økonomisk og sikkerhetsmessig en gevinst over tid. Det er sikkert. Yes, har du et ønske til budsjettet, Idar? Jeg
tenke meg at det var flertall i Stortinget for å be om samfunnsøkonomiske analyser av sikring av forebyggingstiltak og prioriteringsmekanismer for effektive forebyggingsstrategier. Mm. Altså hvis man sier det til vårt utmerkede byråkrati, så kommer det til å skje. Det kommer til å sette i gang, og det som mekanisme kommer til å ha veldig, veldig stor betydning for disse prioriteringene. Da blir de synlige. Mm. Og da kunne man kanskje dra det inn i de andre KS1 og KS2-analysene også, ikke sant? I forhold til prioriteringer og så videre. Ja. Therese? Det beste er at det koster ikke noe mer om det ellers. Det koster en del arbeid. Nei, altså det er jo et kjedelig råd, men det må til, og det er øremerket midler til klimatilpassning. Og det må økes betydelig i forhold til hva det er i dag. Og vi ser jo, altså, NVE forvalter jo en pott i dag i forhold, som hvor kommunene kan søke, men halvparten av søknadene, de må avslås fordi at det bes om for mange penger. Og da har vi jo et problem, ikke sant? Men mer øremerkede midler som fredes. Og det andre, som det er vel kanskje ikke direkte til budsjettet, men det krav om at man skal regne med fremtidig klima når man gjør disse utredningene og samfunnsøkonomiske analysene. Det er vi helt nødt til å få på plass, for hvis ikke så sammenligner vi ikke epler og epler. Så det er helt sentralt, mener jeg da. Ja. Mari, du får siste ordet, ja, og nå skal det være en kioskvelteren. Nei da. Ja. Men altså, på et faglig grunnlag da, så tenker jeg at det å prioritere, at den gjør en, og får en ordentlig oversikt over hvor stor er egentlig utfordringen, hva koster det å ikke gjøre noe nå, og hva koster det å gjøre det litt nå, og litt, altså, lage noen scenarier på det. Og RIF sa jo i går på et møte jeg var på at de hadde beregnet at vedlikeholdsetterslepet var på 1500 milliarder. Så det er liksom, det er ganske store summer vi snakker om. Men det å få en enighet om hva er egentlig det problemet, utfordringen her, og hvor stor er den, og hvilken hastighet bør den løses med, det tenker jeg er, det er den første faglige anbefalingen, og det går det an å få svar på gjennom den stortingsmeldingen som er under utarbeidelse. Det er ikke gratis da, for vi har lønn, vet du. Offentlig sektor, kontorlokaler og sånn. Så tenker jeg at hvis den skal være helt konkret, så er det andre faglige rådet er også å jobbe enda mer med de varslingsmekanismer som vi har, og få enda mer kunnskap om det. Prøv å teste ut piloter, og da er det viktig at det er en nasjonal hånd som heller i den kompetanseutviklingen og den teknologiutviklingen, men at den er laget til sånn at kommuner og fylkeskommuner og alle kan lett bruke den. Og så kan jeg liksom ikke unnlate å si at det er jo ikke 0-1 i forhold til drift og vedlikehold og bygge. Det er noen steder i landet her hvor det trengs ny vei også, ja, faktisk. Ja. Nå tror jeg vi bare avrunder med dette. Dette var jo ikke en debatt preget av store politiske konfrontasjoner, men desto mer interessant var den, fordi at man oppsummerte jo egentlig veldig beslektet dagsorden for dette arbeidet videre. Nemlig å se på hva de samfunnsøkonomiske gevinstene er av å forebygge, få tall på det, veldig beslektet med det som Marit sier, og det som Therese trekker frem, nemlig at her er det flere aktører, blant annet kommunene også. Og så sto dere der som tente lys og bare tok imot og lot dere inspirere. Så da er vi veldig fornøyde, rett og slett. Tusen hjertelig takk for fremmøtet, og vi ses igjen til neste debatt, et lite øyeblikk. Det er 16.45 for hemmelighetene bak folkelig klimaengasjement. Vi ses.